Ja, ja. Endelig helg da! Sånn det noe god mat å lage seg. Ja. Litt med fordel å kanskje ha mat i kjøleskapet. Lest det her da. Nei. Hør det er du. Grilla kyllingklubba, ja! Ja, ja, vi kan ikke da det godt å spinne! Åh, hei, så her du! Apeloff! Det er noen saker da, vet du! Åh, en tomat, oi! Ja, ja, tomater, det er det! En druer, ja! Det må man ha, vet du! En agurk, det må man ha! Så her du! Ja, en løk, ja! Appelsiderbakken, vet du, den har du noe godt å by på. Skuffa alder. Rett fra naturen. Hva tror du her da? Jeg tror pinnen vi prøver her. Ja, hva tror jeg da? Mutter, ja. Det må være saker. Fiskene har det mangel på jern, så... Wee! Oi da! Ja, må nå være en rettelig finnhus! Det går ikke an til å sveive inn engang! Originale fiskepinna, gutt! 30 stykker på en ettkast! Grønnsaker da. Å, herre fred. Å, så gjør du. Det føler du rot. Og potet. God gammel overgang, ja. Hei? Ja, han dyra. Og er de lagt igjen kotte da, kott? Nå snakker vi, vet du! Ribbe med svor! Nå da! Det var ikke noe problem. Men... Føler jeg noe jeg mangler her? Jeg vet noe hva det er. Ja, det er det vi trenger. Så der, ja. Nei, jeg tror vi går for en svenskesbær spesial på best, da.